Bork, du stikker av med det gjeveste gullet her. Fortell litt om hvordan du opplevde denne finalen. Nei, det var spennende. Alle kjørte kjempebra, og så satt jeg i runnet mitt, så jeg er veldig fornøyd. Jeg falt i juniorfinalen, men jeg klarte å ta runnet det her, så jeg er veldig fornøyd. Hva føler du er det som gjorde at du startet med denne seieren? Ikke? Jeg tror det var airtricksa, så jeg har et airtrick som heter TN3, som det ikke var noen andre som tok, så jeg tror kanskje det ga litt poeng. Og så var det liksom det som var overall, da, som gjorde at jeg stakk med seieren. Hva betyr det å ta dette NM-gullet, da? Det gjeveste av dem alle, og du er jo fortsatt junior også. Jo, det er utrolig morsomt. Jeg har ventet på det noen stund, så det er kult å vinne. Gratulerer så mye. Takk.